Da passer nummer 5 på Sjøgegrinan over ifra Devir har en 3-4 lengre til 2 reks Rodney der etter 4 kaller Har disse 1 i et drift med for seg av 3 meter over Roland Det 5 på Sjøgegrinan over Kommer en 15 20 meter foran Devir ut mot Oppløp i Oslo Grand Sals Oslo Grand Fride Ander opp 5 på Sjøgegrinan over Langt foran Vire kvalg i 3 meter over Roland 1 i et drift der etter Reksrinn over Ender Reiser Volkensen nummer 5 på Sjøgegrinan over 5 på Hei, god jenta mi! Jeg ringer for å spørre om du har pengene mine. Nei. Det er en morsom historie dette her, skjønner du. Jeg trenger de pengene nå, pappa. Hører du dette, eller? Jeg har en ny bil til deg. Enda en. Ja. Det mer å gjøre for oss, og det blir mer å gjøre for deg. Det sånn business foregår, vet du. Uansett så står noe bilen her, så det jo bare for deg å gjøre jobben. Og se hva han får gjort i løpet av uka. Hørte ikke? Jeg skal prøve å få det gjort på mandagen. Og du? Stasje, det ligger baki. Ok. Og Gud? Da ses vi til uka, ja. Er du helt ute, eller? Hør etter, da! Ja. Jeg må ha de pengene på mandag. Mandag? Skjønner du det? Og i dag er det... Herregud, det fredag. Ok, du... Vi finner en løsning på dette her, vet du. Greit. Er det mulig å få et lite forskudd? Er det til deg, eller skylder du bort penger? Det er familiegreier. Men du vet at denne sjappa her går på dunken snart hvis vi ikke får inn noe grunn. Jeg tar Helge. Lås når du går, da. Hvis du virkelig trenger penger, så kan du alltid selge den bilen din. Skjønt, det er ikke så lett å selge en bil uten revers. Hva mener du med at ikke du kan gi meg lån? Vi gir ikke ut lån med sikkerhet i en bil du prøver å få solgt. Stemmer. Fint kjørt. Full servicehistorikk. Eneste er at reversen ikke fungerer. Masse bagasjeplass. Bare en liten ting, det er at reversen ikke fungerer. Ja, den har ikke revers. Du! Jeg har noen mekaner til deg. 72. Cadillac Eldorado Cabriolet. Du kommer til å se tilbake på livet mitt, og så kommer du til å si det var etter at jeg kjøpte den Cadillacen. Kom og se den bilen.
trekke meg ut av sofaen på hviledagen, Petter, det skjer jeg. Sjefen fikk en jævlig telefon nettopp fra en jævlig fornøyd kunde som hadde kjøpt en jævla bil som var solgt fra dette helvetes firmaet ditt. Hva mener du? Solgt fra firmaet mitt? Jeg hører ikke hva jeg sier. Ja, kan man se selv da, så skal du se på bilen din. Det er meg. Ja, nå står jeg her, og her finnes ikke antydning til noen bil. Det er gitt at han har solgt både dop og bil og for å skaffe penger til leia. Ja. Men mitt! Hallo! Vent litt meg! Vent deg! Som du ligger tenkt av nå! Vent si meg, vet du hva du har tenkt av deg! Har du tenkt å drepe deg? Jeg skal ikke drepe deg! Du driver på kontoret ikke alltid! Stopp! Time you wore your clothes was many